Hei sann, og velkommen. Johanne Westin, din suksess i fokus. Og i dag har vi kommet til dag 7 av 60 dagers utfordring med å lage en kort videoblogg om noe som kan hjelpe deg å ha raskere eller bedre suksess og fremgang i ditt eget firma med din egen virksomhet. Enten du jobber med et vanlig firma, en vanlig bedrift, eller om du jobber i network marketing og direkte salg og har ditt eget firma i den bransjen. I dag så har jeg lyst til å snakke om hva som kan være med på å hjelpe deg å skille deg ut fra alle andre i markedet ditt. Det finnes veldig mange akupunktører, mange massører, mange som jobber med healing, mange naturterapeuter, mange som selger helsekost, mange som selger hudpleie. Det finnes veldig mange imagekonsulter, masse frisører. Men allikevel så er det noe som skiller deg fra alle andre. Og spesielt jeg som jobber som coach, og du som jobber andre coacher, eller også andre firmaer, men hva er det for noe som du gjør, som tar din kunde, når den kommer til deg, så har den et problem eller et utfordring som den ønsker en løsning på. Og når du har jobbet ferdig med den kunden, hva er det da du har tatt gjennom den personen gjennom for prosess eller for system som gir et resultat for dine kunder? Dette kan man da kalle for sitt eget signatursystem. Man kan ha flere signatursystem. Jeg har flere signatursystem. Det ene er fra Drøm til Diamond, som er for kvinner innen network marketing og direkte salg, som er på et mellomledernivå, men som ønsker å ta seg til toppledernivå og bli en bedre leder. Både for seg selv og for sitt team, og for å kunne utvikle nye ledere. Så har jeg et annet signatursystem som heter heter Få flere kunder og øk din cashflow. Det er for vanlige bedrifter, enten du er coach, healer, naturterapeut, spaterapeut, ja, uansett hva du jobber med, hvordan du skal ta frem budskapet ditt. Første skrittet er, hvem er din ideelle kunde? Hva er det for resultater du gir dine kunder? Hva er det du egentlig selger? Hva er ditt markedsføringsbudskap? Hva skal du ha for markedsføringsmateriale som selger for deg? Markedsføringsbudskap, markedsføringsstrategier, og hvordan skal du lage en mål, plan og en strategi for å komme deg fra der du er til dit du vil. Så ditt signatursystem er det programmet som du gjør om og om og om og om igjen. Om du ser på hvordan du har jobbet med en kunde, så ser du sikkert et mønster. Den kom til meg med det problemet, og den gikk ut herfra, så hadde den de og de resultatene. Hva var de skrittene du tok derimellom? Hva er det som er ditt signatursystem? Hva er det som skiller deg ut fra alle andre? For du har en utdanning, du har livserfaring, du har selv gått igjennom en eller annen prosess, et eller annet i livet ditt som har skapt deg til den du er. Du har dine egne unike erfaringer, du har dine egne unike kombinasjoner av utdanninger og kurs som skaper ditt eget unike signatursystem i det du jobber med. Så om du ser på hva er det du har tatt dine kunder igjennom for prosess om og om og om og om igjen, for at de skal lykkes å oppnå et gitt resultat som du jobber med å gi dine kunder. Hva er det du kjenner deg igjen som du sier om og om igjen til kundene dine? Finner du ut dette systemet, så er det lettere for deg å jobbe med en kunde. For når du vet hva ditt signatursystem er, da kan du også begynne å lage pakker og programmer som er tilpasset til dine kunder for at de skal få bedre resultater, for at du skal tjene mer penger og frigi mer tid. Så det er en vinn-vinn-situasjon både for din kunde og for deg selv. Så hva er ditt signatursystem som du har tatt dine kunder gjennom? 3 skritt, 5 skritt, 7 skritt, 9 skritt. Hva er ditt signatursystem som du tar en person igjennom for at den skal oppnå et gitt resultat? Jeg håper du fikk litt nye tanker utifra dette her, og vi snakkes igjen i morgen. Ha en fantastisk fin dag videre. Ha det bra.